Was ist denn los? For deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Nei, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette sammen, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp!
Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Genau da!
Den metalluken. Det her, jeg må ødelegge alt. Der Karin. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Tønne der. Verloren!
det var siste. Ein alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Da mehr igjen. Jeg må komme inn i bunkeren. Alarm! Alle Patrouillen müssen das vom Leben gleich wieder schaffen. Wir werden angegriffen. Ich hab was gehört. Haltet sie von dieser. Alles in Ordnung? Julia! Er bewegt sich nicht. Du vet hva du prøver å lage med da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette i makt. Du kan høre deg hos alle. Hallo? Verdammt! De sind hier!
Thank you.
så stolt av.